skulle brev som tyngde mig ned. Jeg strever og strever, men fikk ikke fred. Jeg ville betale, men summen var stor, og hjelp fikk jeg ikke på hele vår jord. Da sa jeg til Gud, jeg skal leve for deg, så godt som jeg kan, skal jeg gå på din vei. Da strever jeg atter ei tid for min Gud, i arbeid og bøn for å holde hans bud. Men skulle vært større og større for meg, for streva og bøna var synder i seg. Jeg gikk ikke lenge, jeg fann ikke vorn, men da fikk jeg auga på Jesus Guds son. Så det er aldri så gærent at det ikke er godt for noe, som Dagfinn sa i går. Ja. Men jeg skal stanse for en tekst i 2. Korinther 12. Og jeg leser ifra det første verset der i Jesu navn. Jeg må altså rose meg, enda det ikke er til gagn. Men jeg kommer nå til syner og åpenbaringer fra Herren. Jeg kjenner et menneske i Kristus, om han var i legeme vet jeg ikke, eller utenfor legeme vet jeg ikke, Gud vet det. En som for 14 år siden ble rykket like inn i den tredje himmelen. Jeg kjenner dette mennesket. Om han var i legeme eller utenfor legeme vet jeg ikke, Gud vet det. Han ble rykket inn i paradis og hørte usigelige ord som ikke er tillatt for et menneske å tale.
Denne mannen vil jeg rose meg av, men meg selv vil jeg ikke rose meg av, uten av min svakhet. For om jeg likevel skulle ønske å rose meg, vil jeg ikke bli en dåre, for det jeg sa ville være sant, men jeg lar det være, for at ingen skal ha høyere tanker om meg enn det han får ved å se meg og høre meg. Og for at jeg ikke skal opphøye meg av de overmåte store åpenbaringer, har jeg fått en torn i kjødet, en Satans engel som skal slå meg for at jeg ikke skal opphøye meg. Om denne ba jeg Herren tre ganger at jeg måtte vike fra meg, men han sa til meg, min nåde er nok for deg, for min kraft blir fullendt i svakhet. Derfor vil jeg helst rose meg av min svakhet, for at Kristi kraft kan bo i meg. Ja, Herre, dette var dine ord. Hellige du oss i sannheten. Ditt ord er sannhet. Amen. Når vi kommer sammen på sånne sommerstevner som dette her, så setter vi ofte opp en tekst eller en overskrift, en titel over timen. Og denne timen her så har jeg skrevet «Hans nåde er nok». Det sier vi jo veldig ofte. Guds nåde er nok, sier vi, roper det liksom ut over forsamlinger og så videre. Nei, det sier vi ikke. Vi bare gjentar noe som en annen har sagt før oss. Hvis ikke Gud hadde åpenbart det for mitt hjerte, så hadde jeg ikke noe å rope ut over denne forsamling heller. Det er altså Herren selv som har åpenbart det, at han er nådig mot deg, og at denne nåde er nok til å hanke deg inn i himmel og salighet. Du behøver ikke noe mer. Paulus, han er en sann nådeforkynner, men han er også en sann læremester i kristendomsutøvelse, kan vi si. Det hører vi ikke så ofte. Altid et sant forbilde for de troende. Og det er ikke slik å forstå at se nå her hvor fantastisk flott jeg lever som en kristen i betydningen. Se hva jeg får til, og blir du nå lik meg? Det er ikke det han forkynner. Nei, men han er altså i sitt liv, i sitt samfunn med Herren, blitt en åpenbaring av hvordan Herren tar seg av sine. Og hvordan en sann troende ser på ting. Vi skal sette opp en kontrast nå. Altså Per Nordsletten var en forkynner som reiste i vårt land, sto i vekkelse og førte mange til tro på Jesus ved den nådegave som var gitt ham. Sangene hans har vi i sangboka. Er det noen du burde stanse for, så er det dem. For det er mektige vitnesbyrd. Og i en av dem så leser vi, ifra hode til fot, hjertets innerste rot, kun en eneste masse av synd. Kan det bli noe godt ut av det? Nei, det kan ikke det. Kunne han ut fra dette han her hadde sett i samfunn med Herren vitne, som vi ofte hørte i dag, du vet vel om at du er verdifull. Kunne han det? Ærlig talt, folk. Støter jeg vel noen på klingen når jeg sier det her? Med stansen og får det. Hvis det er sant, at inn i din innerste rot, hjerterot, kun er en eneste masse av synd, hvor verdifull er du da? Nei, men nettopp på grunn av dette så var det en som har blitt så uendelig verdifull for ham. Nemlig han som har kommet til jord for å være en frelser for slike noen. Nettopp slike noen. Dog får jeg være Kristi brud, skriver han. Altså til tross for dette altså, som jeg finner i mitt eget hjerte. Og du forunderlige Gud, ja da blir Gud forunderlig. Som han uttrykker det i en annen sang. Dog, altså til tross for dette.
for denne min elendighet. Det klages ofte over at det ikke er vekkelse i våre dager, og når det er, nesten sagt, noe som ligner, noen sånne brytninger på overflaten, liksom, så er det så lite gjennomgripende. Det rører liksom bare mennesker på overflaten, liksom i følelseslivet. Og det er vel ikke å undre oss på at det ikke blir vekkelsen og sannheten ikke blir forkynt eller tildekket. Hva slags vekkelse skulle vel det bli? Ikke av Gud i alle fall. Det forstår vi jo. Paulus han skriver her at han måtte ha en torn i kjødet. En torn i kjødet for at han ikke skulle opphøye dette sitt eget. Og det han hadde opplevd med Gud, altså. Blant annet dette at han var rykket inn i en tredje himmel. Hvem er det som har opplevd noe sånt? Å få store nådegaver, å få store opplevelser med Herren, det koster det, vet du. For vi roser oss av det. Og så må vi ha noe som må få oss ned på jorda igjen. Og det er han ganske flink til. Men det smaker ikke godt. Paulus, for at det ikke var av ham selv, at det ikke var han selv som skulle vokse og virke, altså, fikk han denne tornen i kjødet. Det sier oss noe særdeles viktig dersom vi vil høre og la oss lære av Guds ord, både om oss selv, og hvordan Gud i sin hellighet ser på dette vårt eget. Hva tror du henger der på Golgata kors? Ja, du sier vel at det er jo Jesus som henger der. Ja, det er jo sant nok det da. Det er rett det, men hvorfor henger han nå der, han som var både rettferdig, hellig og uten synd i kjød og gjerning? Hvorfor henger han der da og blir dømt som en forbryter? Hva er årsaken til det? Hvorfor henger han der? På forbannelsens tre, jo, som vi synger det i en sang, fordi dine synder er der. Det skal du være klar over, altså, at når du ser Jesus Kristus korsfesta, der han henger i sitt blod, så er det for din skyld. Det måtte til. Gud vil ikke nøye seg med noe mindre i vårt sted. Og det er svært. Dine synder er der. Derfor ser han sånn ut der han henger. Og så kan vi vende tilbake til Per Nordslettens sang, kun en eneste masse av synd. Det er altså du med alt ditt som henger der i ham. Så mye er det verdt for Gud at han naglet dette korsets tre. Men Gud er altså ikke uten nåde. Det er vår redning. Det er ingen redning i dette å være en stor synder. En skulle nesten tro det mange ganger når en hører enkelte vittner. Og hvor store syndere de er, og hvor ferdige de er. Så det skulle være noen spesiell frelse i det, noen spesiell fromhet, en spesiell åndelighet, og du, hvor ille det er med meg. Og det... Men det er heller ikke ingen redning å være en mindre synder. Altså. Det er det vel enda flere som forsøker å trøste seg til at det må da bedre min situasjon innenfor Gud, noe i alle fall, at jeg ikke er blant de største forbrytere. Jeg stiller vel bedre da? Nå kan du svare på det. Gjør du det? Men det gjør ikke det altså. Det forbedrer ikke din situasjon det aller minste. Det eneste som bedrer din situasjon innenfor Gud, det er nåden i Guds hjerte. Og at du derfor tar din tilflukt til den der den er åpenbart deg, nemlig Jesus Kristus. Hans liv, hans gjerning og hans død. Det er det som stiller deg innenfor Gud. Frikjent
fra all synd. Gud nagla deg og ditt til korsets tre, og der skal du få regne med at det fremdeles I Guds øyne når all slags ondt veller opp I deg fra denne giftige kilden I ditt eget bryst. Det mye rart som dukker opp der, ikke sant? Det ikke en av disse ting som kan møte Gud uten dom. Hør du, det har allerede fått sin dom. Har du sett det? Det har fått sin dom. Og tatt bort fra Guds åsyn. Han ser det ikke mer. Kan du tro det der du sitter nå? Ja, du vet, hadde vi virkelig trodd det, så hadde det blitt en halleluja-rop I den forsamlingen her også, ikke sant? Ja, ikke farlig det, vet du. Glede seg I evangeliet. Vi skulle gjøre mer enn det vi gjør, men vi skal liksom holde en viss maske, vi vet du, lutheraner, ikke sant? Må ikke la det skli ut. Hadde vi sett det, sier Rosenius, så hadde vi dødd av glede. Det noen som I ferd med å dø av glede her I kveld? det det? Det et seriøst spørsmål, altså. Ja. Vi har visst, så visst ikke noe rose oss av når det kommer til stykket, ikke sant? Men jeg kan rose meg av Kristus. Jeg har fått han som gjelder I mitt sted, som gikk inn I selve himmelens helligdom og la sitt blod på alteret der. Til en soning for all min synd. Det ikke noe som glemt. Det var Per Nordsletten det, og jeg hørte han sitert på en preken for mange år siden, så sier han Jesus gikk med korset ut til Golgata og bar det på skuldra. Og så datt en liten flis av det korset, og på den flisen var du, sa han, en dame som drev oss om å tro. Nei, det kan vel ikke være mulig, sa hun. Nei, det heller ikke mulig. Nei. Alt var med der. Alt sammen. Hvorfor tror du de gamle bar slik I kirka, som har krenket deg I tanker, ord og gjerninger, og kjenner en onde lyst eller onde begjær, som det heter direkte I gamle dager, I mitt hjerte? Stå innfor Gud og bekjenne sin synd også. I mitt hjerte. Jeg vet det I ditt hjerte også, det I alle menneskers hjerte, men det ikke det interessante for deg, det det? Det ikke mer interessant, om jeg kan bruke et sånt ord om det, at du får se inn I ditt eget hjerte hvordan det står til der? For du kan ikke bli frelst ved noen andre, vet du. Gud bringer til sannhetserkjennelse, Og så har han noe I bakhånd. Nåde. Nåde for den som kommer som en synder til Gud. Og hvorfor tror du de vil ha dette her bort I dag I kirka? Tenk på det. Og går det ut, da blir vi jo stående igjen I mørket. Og da må vi prøve å innbilde oss ting så godt vi kan. Men vi ser ikke lenger klart, for mørket har altså inntatt oss. Det jo det som skjer I kristens sammenheng I vårt land I dag. Og ser du utover Europa, så det som vi kaller for Vesten, disse såkalte kristne nasjonene, så det enda verre. Altså alt tyder jo på det at Jesus står for døra I sitt annet komme. Jeg har sagt det av og til kristne mennesker at jeg tror Jesus kommer snart igjen. Nei, de håper ikke det liksom. Jeg gjør ikke det. Det ikke godt det hadde vært. Eneste som skurrer for meg I den sammenheng, det jo mine egne, om jeg får de med. For det svært. Måtte forlate dem her, I denne verden, som jo går under I dommen. Men ellers så kunne jeg reise akkurat nå. For min egen del. Som forkynner så setter jeg så pris på det Paulus skriver her.
Han taler om det å rose seg mot disse som kritiserer ham. Han kunne godt gjøre det, sier han. For det han sa ville være sant, men tilføyer så, men jeg lar det være for at ingen skal ha høyere tanker om meg enn det han får ved å se meg og høre meg. Det er forkynnelsen som skal bekrefte oss. At vi bærer fram med sant Guds ord. Alt dette skrytet av mennesken, nei, la meg få høre om Jesus. Jeg er personlig, om jeg skal være personlig, jeg har ingen tanker om eller ønsker om å bli en såkalt stor forkynner, som liksom kan belyse det ene og det andre og legge ut det ene og det andre. Overhovedet ikke interessert, kjære venn. Men det er min bønn til Gud at jeg må få bringe et budskap som mennesker kan bli frelst ved. Og det er det budskapet som jeg selv ble frelst ved. Og du var salig der når evangeliet går opp for et menneskes hjerte. Da skjønner du hva kraften i evangeliet er for noe. Ikke sant? Vi snakker så mye om kraft i dag. Men når du snakker en del med dem, så oppdager du ganske fort ofte dessverre at kraften i evangeliet har de ingen som helst erfaring med. Vet ikke egentlig hva det er for noe. Som det fortelles om en som begynte på misjonsskolen Fjellhaug for mange år siden. Han hadde vel forventninger med tanke på alle disse kjente navn han nå skulle møte ansikt til ansikt da, vet du. Som han hadde lest bøker av og så videre, ikke sant? Men hva sier han så? Jo, hør. Jeg ble forundret over hvor små de store var. Nei, liksom den hellige ånd selv er kommet for å herliggjøre Jesus, og ikke seg selv er det også vår oppgave det, for så, altså så sant vi er av den samme ånd. Det er forutsetningen. Har noen ikke Kristi ånd, så hører han ikke ham til. Sier det rett ut, apostelen. Men har du Kristi ånd, da har du et budskap som kan frelse et menneske. Samme hvor fattig du føler deg. Det er troens ord, det. Paulus var rykket inn i den tredje himmelen. Med vittner han om, men selv da, som om det bare skulle være en han kjente, liksom. Han tar liksom ikke æren direkte, men det var jo seg selv han taler om, helt klart. Men om det han så og hørte der, sier han at det er det ikke tillatt for et menneske å tale. Det er det ikke tillatt for et menneske å tale. Det var usigelig, sier han. Og så kunne ikke uttrykkes i ord det han så og hørte der. I dag så kan du gå til kristne bokhandlere og kjøpe den ene boka etter den andre om mennesker som angivelig skal ha vært i himmelen, ja i helvete også. Blitt vist omkring der gjerne av Jesus selv. Er det usigelig, det de har sett og hørt der? Der de har vandret omkring med Jesus, som de hevder? Nei, det er det visst ikke. De har jo skrevet bøker om det. Dette skal vi holde oss langt unna. Og det skal jeg vise nå til slutt ved et par ord av Herren. Jeg skal i hvert fall gi deg to ord til som avslører dette, i tillegg til det vi nå har hørt av Paulus. Det er ord av Jesu egen munn. Forsvare den rike mannen i fortapelsen får av Abraham, da han ber om at Lazarus, som også var død, måtte sendes til hans brødre med vitnesbyrd, for da ville de komme til tro. Når det kom noen fra de døde, oppstått fra de døde, da ville de tro. Jesus er ikke med på den. Da skal ikke vi være det heller. Hør Herrens ord. Hør hvordan han svarer. Men han sa til ham, hører de ikke Moses og profetene, da vil de heller ikke la seg overbevise om noen står opp fra de døde. Nei, vi vet hvordan det er. De ville snart finne en eller annen forklaring på det, vet du. Som gjorde at de kunne smyge utenom. Men nå i våre dager skulle Jesus altså nettopp satse på dette, for å bruke et sånt uttrykk. Nei, et annet ord av Herren.
For jeg sier dere, fra nå av skal dere ikke se meg, før dere sier, velsignet være han som kommer I Herrens navn. Vi ser kun Jesus I den hellige ånds vittnesbyrd om ham, I skriften. Der møter du ham, og der møter han deg. Til slutt, noen ord om denne berømte tornen I kjødet. Når folk taler om tornen I kjødet, så omtales det gjerne som en ren plage, ikke sant? Som om Gud skulle ha noen glede I å plage mennesker også. For I klagesangen 3:33 så står det, for det ikke av hjertet Gud plager eller bedrøver menneskenes barn. Han gjør det altså. Han plager og bedrøver menneskenes barn, men ikke av hjertet. Det altså ikke plagen I seg selv som av Guds hjerte, men frukten av den. Dit han fører deg ved den altså. At han får deg I tale. For nå har jeg det ikke godt. Det fordi det må til om du skal bli berget eller brukelig for han så lenge du her på jord. Derfor han sender deg sånne ting som du ikke forstår. Hvor mange ikke blitt stanset opp og berget for evigheten nettopp I at det kom noe på I livet. Og hvor mange ikke blitt bevart hos Herren med nettopp det samme. Ja, det først evigheten åpenbare. I hvert fall sikker at gode dager I det beste for troende folk. Det derfor vi I Norge og I Vesten har dette ned på et sånt nivå som vi Ja. Det ikke så mange årtider vi skal gå tilbake, det var en helt annen type som stod på talerstolen den gangen. En helt annen ånd som rådde I forsamlingene. Ja. Vi hadde ikke noe fallet tilbake på. Det jo dette som åpenbarer oss I det som skjedde med Paulus her. Det var til gagn for Paulus dette, også for de mennesker han skulle forkynne for. Det bevarte ham I nåden altså. Uten dette så ville Paulus rett og slett gå tapt. Den store apostelen kunne ikke bevare seg selv han heller. Det kan ikke du heller. Han ble bevart ved dette. Heller ikke han så det av seg selv. Han fikk denne plagen, hør du. Om du kan tro det, som en gave fra Gud. Og hør hva denne plagen, denne tornen var. Jeg vet ikke om du har lagt merke til det. En satans engel som skal slå meg. Det mulig? En herrens apostel plaget av en demon. Han sier det selv. Kan det være mulig? Ja, det var ikke bare mulig, det var enda til en Guds gave til apostelen. Tror du Paulus takker for det I himmelen I dag? Når han vært borte I et par tusen år? Tror du han klager over dette her som Gud sendte ham for å bevare ham? Mens denne stakkaren som vi leste om I fortapelsen, denne rike mann, sier Herren, du fikk ditt gode I din levetid. Du fikk det her. Man sier jo det Øyvind Andersen, det betyr ikke nødvendigvis at han hadde det så godt I denne verden. Men det han var interessert I, det han søkte, han fant det, så levde han for det. Og så kom den dagen da han gikk ut av denne verden. Du kan lese om det selv. Hør, du skal få be Herren fri deg fra alt som måtte plage deg her på jord. Og gagner det deg, så gjør han det også I sin tid. Det har du hans ord på altså. Men du skal slippe å tro at det noe galt I ditt gudsforhold om det ikke skjer. Jeg har opplevd ting som både helbredelse og andre ting. Jeg skal ikke snakke om det, for det synes jeg ikke noe interessant I det hele tatt. Men
Men er det det jeg lever med Herren ved? Det jo ikke det. Hvis ikke han hadde tatt seg av meg på andre måter, så ville jeg jo nettopp ha ros meg av dette her. Og brukt det som et tegn på at jeg står i et rett forhold til Gud. Det bare et tegn på det å stå i et rett forhold til Gud. Og det at du ikke vet deg noe annet til frelse enn å ta din tilflukt til Jesus Kristus, det Guds lam. Da du på trygg grunn. Den ditt skrøpelighet som du nok ofte ser som et hinder, det tvert imot Guds mulighet. Det så Paulus gjennom dette. Paulus ble vis. Paulus fikk et svar på sin bønn som gjorde ham vis, og denne visdom deler han så med oss. Men han sa til meg, min nåde er nok for deg, for min kraft fullendes i skrøpelighet. Hør det nå. Det ikke ofte forkynt, jeg hører i hvert fall ikke. Jeg må si det. Derfor vil jeg helst rose meg om min skrøpelighet, for at Kristi kraft kan bo i meg. Du blir vel heller skremt du, når du ser og erfarer din skrøpelighet. Men igjen, den Guds mulighet. Hadde du gått rundt her og hatt liksom alt på stell, så hadde han ikke nådd fram til deg med det budskap som blir deg til frelse. Det må gå i knas. For det Kristi kraft som skal gjøre det. Det Kristi kraft som skal virke i verden, ikke du. Var det Paulus erfarte? Nei, han erfarte jo egen skrøpelighet. Men han visste at Kristi kraft derfor var virksom, så gikk han i tro. Det hender du må gjøre også det. Det ikke nok det som ordet sier, at Herren den samme, selv om du føler aldri så elendig? Da må du gå på det ordet. For det Guds sanne ord. Og vi har mye å lære, ikke sant? Men, sier Herren, og dere skal kjenne sannheten, og sannheten skal frigjøre dere. Og sier så ord om Guds sanne menighet i verden. Vi skal ta med ett og samme ord, både fra det gamle testamentet og det nye, og se at det alltid har vært slik. Altså, det ikke noe nytt under sola. Først David. Men for din skyld drepes vi hele dagen, vi er regnet som slakte for. Også Paulus, som henviser nettopp til dette ordet fra salmenes bok, som skrevet står, for din skyld drepes vi hele dagen, vi blir regnet som slakte for. Slakte for. Vet du hva det for noe? Men i disse elendige altså Guds kraft virksom i verden. Ikke de store, men i de små. Og da kan vi jo spørre, det blitt mørkt i vår tid? Når du ser utover alt som skjer i kristens sammenheng. Hvor du, min venn, som sitter her i kveld i forhold til dette, altså, rett og slett, dette enkle ordet, hans nåde nok? Det blir aldri noe annet budskap som får deg til himmel og salighet, vet du. Hans nåde nok, for det det du må ha. Ja, hvorfor må du ha det? Jo, fordi du slik som du er. Det ikke noe å gjøre ved. Gud driver ikke å transformere folk, vet du. Han driver ikke å fikse oss. Ja, han gir oss et helt nytt liv i Kristus, sin sønn. Det det du har fått. Det det jeg har fått og kan stå her og vitne om. Det nok det som Jesus gjorde, og det nok det som han er. Han i himmel og salighet i denne stund. Ja, Herre Jesus, vi takker deg for ordet ditt. Takk for at dette sant. Det levner oss ikke mye ære, det gjør ikke det. Derfor er det også så trangt for dette budskapet. Men den som får høre det, og får ta imot det, som du får i tale, så blir det til frelse. Og evig salighet.
Amen. Som stod stille. Nei, jeg sa feil. Jesper Krogedal var det. Jeg ville gjerne eie ei tru så sterk og stor. Ei tru som kunne synast i gjerning og i ord. Men når mi tru sig saman og alt mitt eige verk, då har jeg bare Jesus, og då trua sterk. Jesus, I love you.
på Golgata, all din synd er glemt.